Nei. Da har jeg tenkt at vi skal synge litt om gammel ost. Øystein Sunde. Som første gang den tok en kjele full av surmjølk og satt den på til kok. Det lukta så sært at den fikk visst ikke fred, så han heldt den i en trebutt og gravde butten ned. Og butten sto i bingen, og bingen lå bak do, og lukta skjermet dingen, og graset begynte å gro. Og dagen ble til uker, og vinter ble til vår, og butten sto i møkka i 800 år. I 1716-59 kom butten for en dag der en bamse hadde hi. Og bonden som fant den var sulten og for grått. Han sa det lukte pyton, men smaker riktig godt. Og hu, og så hei, og så skyldte den med dram. Og så hei, satt og hå, sånn den smaker vakker tann. Og hopp, og så hitt, og så hark, og så ost. Og du nyste til dæbel, det var noe til ost. Hu, hei, gammel ost er du. Gammel ost er mettas, gammel ost er endas. Og gammel ost er brød. Maulen og snusen og røyken som tobakk. Ta den som klyster og flamber den i konjakk. Og blir den så gammel at den begynner å få træl, kan du ta den med i operan og la den synge skjæl. Og hei og hå, og skyllen den med dram. Og hopp, samme tjo, samme smaken er ikke sann. Og hei og så hopp, og så hark, og så host. Og du nystekte der, vel det er noe til ost. Hu, hei, gammel ost er dugger. Gammel ost er meddass, gammel ost er nøttass. Og gammel ost er kjøl. Som klapper, men du fikk jo opp... Jeg tror det klappet rundt i de tusen hjemme. Ja, jeg tror også det, og jeg må jo si at dette fikk opp spruten på programmet vårt, synes jeg, Øystein, om ikke, ja, ikke vi har klart det selv, altså. Vent litt, kom hit, så skal jeg få sette på deg en. Jeg har allerede. Har du gratulerer med gammelosten. Jo, takk skal du ha. Er den kjekk å ha? Ja, da. Det er den da. Ja. Du var fant du på å skrive om en gammelost, da? Altså, selve slotten lærte jeg Ivar Medås en gang på bakrommet. Vi har turnert mye sammen og spilt mye hardingfele og gitar. Og så altså er jo gammelost veldig godt, da, men det er liksom færre og færre som spiser det, en eller annen grunn. Ja. Så passet det å skrive om der. Du burde egentlig fått gammelost på livstid, du, fra meieriene. Og her, ja, jeg vet ikke om det der med diamanter er så mye å ha i våre dager. Vi hadde nær sagt, vi fikk... Nei, nå skal jeg ikke slå noen morsomme spøker i det hele tatt på den, hvor vi fikk presset den igjen. Øyvind Sunde, dette er Øyvind, diamant. Ja. Nei, Øystein Sunde. Jeg er for tidlig på morgenen for deg, tror jeg. Vi skal komme tilbake til det. Øystein Sunde, diamantplaten, 75.000 stykken av, jeg vet ikke om jeg tør å vise den frem, for den skinner sikkert så veldig, men gratulerer, gratulerer. Takk skal du ha. Mm. Du fortjener det. Koselig. Ja.
Du sa akkurat... Har du fått noe sånne før? Ja, jeg har fått før, men det er lenge siden. Jeg har ikke fått diamant på det jeg kan huske. Veldig lenge siden. Du selger stadig til gull. Nei da, det er ikke, man gjør ikke det hver gang, skjønner du. Å gi platter, det er et lotterispill, skjønner du. Du kan aldri vite hvordan det går. Det er... Hva som er så spesielt på denne platta siden den har gått til 75 000, det kan ikke være gammelosten. Nei, det tror jeg rett og slett fordi den er rund. Ja, det kan hende. Du sa dette at det er tidlig på morgen, og jeg må jo si da du kom hit i går, så var du veldig trøtt, og jeg tenkte hvordan i alle dager skal dette gå. Et turnéliv ligger nå rundt deg på begge kanter, og... Ja, vi spilte konserthus i går da, her i Oslo, og skal til Stavanger konserthus i dag, så det er midt oppi alt. Vet du at Terje satt meg i går kveld, sa han. Hvorfor driver han med det? Er det nødvendig med all den turneringen? Og da kommer til. Ja. Er det det? Ja, det er... Må du turnere? Må. Ja, er det en del av hele for å få ja, det er teater, det. Eller er det for å møte publikum? Jo, det er med for å møte publikum. Ja. Men du vet, det er liksom, man kan ikke bare leie seg inn i de store konserthusene når som helst. Men du kan gjøre det når du har en plate som er aktuell, så kan du gjøre det. Det er veldig forskjell på å være i Oslo konserthus og på et bygdetun et eller annet sted, vel? Jo, da, du vet, det er det som er så feminalt med dette her, at det er så mange områder, det er mye forskjellig jobbing. Det å lage og skrive for plater, det er noe annet enn å skrive for revy, enn å lage konsert, som igjen er noe annet enn å stå på bygdetun. Er det noe av denne variasjonen som tiltrekker deg alt dette her? Ja. Du, Øystein Øyvind. Vi hadde egentlig tenkt å overraske deg med å ha familien din her i dag, og ungene dine. Og da fikk jeg kald bøtte vann gjennom telefonen og sa, ikke tale om, sa du. Ja. Hvorfor det? Nei, hvorfor skal de hit da? Jeg mener, jeg synes det er litt ordentlig at jeg har familien min for meg selv på Skarnes. Jeg synes det er greit. Mm. Vi gjorde én ting, fordi at én ting er hva du og jeg, Terje, jeg sitter og prater med deg om, og det er at vi kjenner deg jo ikke så godt, men så vi ringte til Gudrun, vi. Mm-hmm. Og så sa vi til Gudrun, kan ikke du liksom fortelle oss litt om han da? Hvordan er han, sa jeg. Ja, han sa han er helt A4, alt sånt. Så jeg kan ikke sitte her på TV og si at han er helt A4. Si litt mer, altså. Jeg er veldig forelsket henne fortsatt, sa hun. Og så sa hun det med en familie hvor det går alltid spenning, det sa han, for han ramler opp i noe uansett, altså. Mm-hmm. I en stikkord Storsjøen, sa han. Ja. Da du var ute med modellfly. Du var ute med hele familien. Ja. Jo da. Ja. Nei, men hvis det er inn på det, det er klart. Murphy. Du har hørt om Murphys lov. Mm. Han er for så vidt med meg veldig ofte, da. Og når du nevner det, så jeg var ute med mitt radiostyrte selvfly på Storsjøen. Det var en påske, det var alldeles nydelig vær. Hele Storsjøen, 2 mil lang, lå der, kvadratkilometer på kvadratkilometer, med wide open spaces, som du sier på hebridene. Og så satte jeg veska mi fremme, med saken i, og så var jeg ute opp på fløy, og så tenkte jeg, nå skal jeg jo lande, da, så det gjelder å i hvert fall ikke treffe den, men den traff jeg, altså. Ja. Den veska, det var det eneste som stakk opp på hele den svære sjøen. Det var det Gudrun sa, det er så betegnende, det var mat og termos, og ungene så beundrende på å kunne treffe akkurat den, sa han. Ja. Jeg har gjort mange sånne ting. Ja, modellflyene, det betyr mye i ditt liv, gjør ikke det? Ja, når jeg har... Du vet, det er jo sånn at du kan ikke holde på det alltid. Nei. Men det betyr en god del. Det er så fint å kunne bruke liksom, tørketrommelen på noe helt annet enn å være artist. Altså. Mm. Det å kunne bruke det kreativt til å liksom, tenke på noe helt annet. Sitte var det Gudrun sa også, at selv om du var hjemme, så var det ikke sikkert at hun liksom fikk kontakt med deg, for noe annet aldri var som foregikk i den fabrikken, sa hun nok i dag. Nå sier du tørketrommel. Er dere sånne ordmennesker i hele familien der? Det har jeg ikke tenkt noe over. For du er jo kjent for at du synger fort, og du laver merkelige ordspill som blir gjengs talemåte i hele folket årevis. Det året det var så bratt. Kjekt å ha. Ja. Jo, dette her er ikke noe sånt man sitter og beregner på forhånd. Jeg bare skriver det, så får vi håpe det beste. Hva betyr kjekt å ha da? Kommer det fra? Det er jo norsk talemåte det. En ting er godt å ha, noe er bra å ha, så kjekt å ha. Men for oss, jeg må jo si da, i radioballetten så er vi da så heldige at vi er 3 modellflyvere. Og vi har det på den måten at hvis det er en eller annen som har et eller annet sånt verktøy som en andre ikke har, så blir det et veldig kjøpepress da.
Så jeg har hørt at dere sitter og blar i svære kataloger som dere får tilsendt. Så hilser dere hverandre opp og sier, å nei, den! Den er kjekk å ha! Den er kjekk å ha! Den er kjekk å ha! Veldig kjekk å ha, skjønner jeg. Og hvis man da er... Du kommer med siden, blir kjellet full. Det hender at man krysser av, vet du, og så fyller du ut med visa-nummer, og så sender du til statene. Når du får tilbake, er det kjekt å ha da, eller blir det kjellet? Ja, jo, nei, det er kjekt å ha, veldig kjekt. Veldig kjekt, ja, veldig kjekt å ha. Ja. Vi får vel si at det er kjekt å ha en diamantplate. Ja, det er veldig stas. Ja. Det var koselig det. Ja, det var det. Mm. Du, man vet om sånt lenge, hvor liksom får du stadig salgsmeldinger og greier, eller hvordan? Ja, det blir litt nysgjerrig. Ja, det gjør det. Klart det er nysgjerrig. Laver du tekst først, eller musikken først? Først så har jeg da som regel en idé til hva det skal handle om. Og når jeg da finner ut at den ideen liksom skal holde, da, så tenker jeg på hva slags musikk som skal ledsage en sånn melodi. En sånn, nei, så noe sånt, ja. God morgen i dag. Ja, en sånn tekst. Og så bestemmer jeg meg for hva slags musikk det skal være. Og så begynner jeg å leke med ord og setninger og rare ting som jeg kanskje har liggende på lapper i esken min. Og så prøver jeg å lage et melodiskjema til det, og så fyller jeg til teksten oppi det skjemaet, oppi den melodien. Høres så greit ut. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Det var godt å høre det, da. Du, vet du hva jeg syns? At nå skal vi ha litt mer morrablink. Hva for noe helt nytt? Morrablink skal bli. Bare sitt og vent. Sveiseblink.